landsmøtet. Inntil i dag så har jeg på mange måter ansett meg selv for å være den største oljeentusiasten i norsk rikspolitikk, men etter partilederen sitt innlegg så skjønner jeg at jeg må stå på litt for å beholde den posisjonen. Men noe av det som gjør at det er et stort privilegium å få lov å være deres oljeminister, er når jeg reiser til Harstad, til Haugesund, til Sandnessjøen, Verdal, Orkanger, Ulsteinvik, Stavanger, Kristiansand og Kristiansund og en lang rekke andre steder i Norge, og møte dere og se hvor mange av dere som er stolt av den jobben bedriften i deres kommune gjør for å bygge opp under det som er Norges største og viktigste næring. Vi har grunn til å være stolt av det vi har fått til. I de 50 årene som ligger bak oss, kan vi ikke kalle noe annet enn et stort industrielt eventyr. På 50 år har vi bygd opp det som er Norges største og viktigste industri. Det har skapt enorme verdier for velferdsstaten. Det har skapt sysselsetting i hele Norge. Og er det rart at man blir litt entusiast når man vet at bare utbyggingen av Johan Sverdrup, et stort oljefelt i Nordsjøen, bare utbyggingen av det ene feltet skaper 14 000 arbeidsplasser bare i år, og det skal produsere olje og gass i ikke bare en generasjon, men to generasjoner fremover. Vi har også utviklet, basert på disse ressursene, en høyteknologisk industri. Det produseres knapt en droppe av olje noe sted i verden uten at norsk teknologi er innovert. Men industrien står i en krevende tid nå. Det er det ingen tvil om. Men de, og særlig for de som selvfølgelig må gå fra arbeidsplassen sin, men de får det faktisk ikke noe bedre, kjære landsmøte, av at alle som skal kommentere på dette får det til å høres ut som vi er ferdig med å slå av lyset på norsk sokkel. Det har vi altså ikke tenkt til å gjøre. Vi har produsert nesten halvparten av olja, halvparten er igjen, og 2/3 av gassen på norsk sokkel er igjen. Mye av dette er utenfor Nord-Norge. 1994, Terje, var et fantastisk godt år. Da var jeg russ på Sortland videregående skole. Det er sist gang oljeindustrien har fått tilgang til nye arealer. Nå vet vi at det neste kapitlet i eventyret om norsk oljeindustri, det kommer til å bli Barentshavet Sørøst, som vil bli tildelt før sommeren. De neste kapitlene i eventyret om norsk oljeindustri, de må hete Lofoten, Senja og Vesterålen. Takk for oppmerksomheten.